Men de har jo ikke bare opplevd to verdenskriger, men også en fantastisk teknisk utvikling. Og de har i sted skrevet noe slikt som at maskinalderen er her, og let seg ikke stanse. Går tvert imot videre med svimrende fart. Ja, det er nok. Det er mange som kan lette arbeid for folk. Det var i gamle dager. Det slet mye med i gamle dager med allting. Men det har selvsagt en skuggesider også med teknikken. Jeg kan ikke, jeg synes jeg er litt redd datamaskinen som marsjerer frem. Hva er det som skremmer dem ved datamaskinen? Ja, det er så helt upersonlig og ufølsom, og så er det på samme tid nærmer seg menneske i tenking og forskjellig. Kan du tenke deg om en verden styrt av datamaskiner? Nei. Jeg tror ikke mennesker kunne leve